På Øvre Verket bodde arbeidere på Ulefoss jernverk med kjerringer og unger. Det var tungt arbeid, men det var i hvert fall arbeid. På Ulefoss gikk gutta i fars fotspor i alle år, rett inn på jernverket. Eller på sagebruket. På Ulefoss var det to store arbeidsgivere som holdt til på hver sin side av elva. Og Cappelen og Ål ga arbeid til mange. Men det var jo ikke alle som var like fornøyde alltid. Arbeidskåra var tøffe, og etter hvert begynte arbeidere å kreve andre vilkår. En gjeng på jernverket fant ut at de skulle streike. Og så ble de kalt inn til sjefen, godseier og jernverkseier Cappelen. Der måtte de stille seg opp på en rekke for å forklare seg om streiken. Så spurte Cappelen den første i rekka. «Streiker de?» Og han svarte jo ja, som sant var. Da kom det fra godseieren. «De har sparken.» Og så spurte han neste mann i køen. «Hva tror dere han svarte for noe?»